Endelig ble det vinter i Norge. Velkommen til fantastiske Beitostølen, hvor Charlotte Kalla, som vi ser her, og resten av verdenseliten er samlet for å gå verdenscup i helga, og ikke minst stafett på søndag. Der ser vi også Heidi Weng, forhåpentligvis, som er virkelig begynt å få dreisen på saker og ting. Og det her kan jo være litt av grunnen. Is amazing. Perfect. They should go on Dancing with the Stars. Nei, altså, det var ikke akkurat voldsomt skryt om min danseferdigheter. Jeg tror ikke jeg blir spurt om hvem på Skal vi danse, nei, men... I mean, I really like Heidi. She's an awesome girl and she's a lot of fun. And yeah, we started this dance challenge with Thomas Wick from Germany, and Sadie and I were having fun with it, and we thought, you know what, we should challenge some other girls. Nei, vi får nå se i morgen, så skal jeg få besøk av både Jessica og Sadie på, da skal vi lage julekaker og pynte juletre, så det blir veldig hyggelig, så vi får se om vi kanskje lager en ny dans med amerikanerne. For et par veker siden så ble Petter Northug slått av en kar ifra Andorra. Det syns Karl Halvorsson var såpass morsomt at han mente at Petter nå burde sette seg mål om å bli den beste løperen i Andorra. Helga etterpå så ble Kalle selv slått av denne flotte karen ifra Andorra, som vi har møtt. Han har jo havnet midt i noe som han ikke helt vet hva er. Hør hva han har å si. Jeg er i midten, men jeg vet ikke hvorfor. But it's okay for me. I do my work the best I can, and for me it's this the important. Han får sikta in sig på att bli Andorras bästa skidåkare i vinter, kanske. Ja, det är humor faktiskt. Jag som dömde ut Northug att han blev slagen av en här från hälsan. Så att, men han, tydligen är han ju är en bra åkare och bättre än vad vi har trott, kanske, jag och Petter. How many kilometers of tracks do you have in Andorra? 15. It's a little country, but it's the most beautiful tracks I have seen. And ja, det är säkert ett jättefint ställe. Jag har aldrig varit där, men han har säkert haft jättefina förhållanden att träna på.